Da har jeg begynt med kennis til festene. Tålmodighet. Det har jeg lite til. Men så får du til å fokusere. Jeg limte inn den der I dag, som det står real på. Jeg tror det blir bare den bak. For da hviler potta ned på den. Fremme skal jeg prøve å få begge over og under. Da jeg limte inn, det førte med trekantlister. Så nå jeg limte inn en trekantlist der og der. Så foreløpig plan at jeg skal skru fast. De her på den. Så da, ja, det blir vel eventuelt lime og skru fast. Om det opplegget der blir suksess, det får vi se. Men det I hvert fall det jeg har plan om. Så fant ut at jeg måtte ta en til trekantlist der. Og planen da at denne skal limes godt under og på siden. Tog til fremdelen til pottene. Og ingen fare for at disse skal dette til I alle fall. For her har de faktisk stanse ut så vi ikke skal glide til. Kjekt å vite. Så planen nå da å den der. Og så skal jeg lime fast den opp under der. Og så skal jeg se om jeg får til noe over. Så det blir ikke noe lettvint å få dette akselen som legger ut etterpå I alle fall. Der. Da har jeg fått inn feste. Det kennister. Det ble trekantlister på baksiden. Og da jeg limt I opphus. Så skal jeg se om jeg finner noen skruer, så skal jeg sette inn en par skruer etter hvert. Så da det verste gjort. Alle skruene der har fått på plass. For de som har drivet litt med tunepipe og kanister og lik. Så jeg jævla fornøyd med akkurat denne her, fordi som regel har det vært jævla krummelig å få på den bakre. Men her det såpass god plass. Så dette var utrolig lettvint å få den skruen dit. Så det bra. Kappet litt innpå sliten. Så da det verste gjort. Litt Loctite I skruene. Så da få på koblingen og gå over alt og ta en teststart snart, tenker jeg. Så tenker jeg neste å ta en liten film om programmering til fjernkontroll kanskje, så blir det teststart etter deg. Det bare vente og se.